Hallo folkens, dette her er Monsi, velkommen til en ny video på kanalen. I dag så skal jeg snakke litt om hvordan man bør starte, eller bør. Det er ikke noe spesielt fasit på hvordan man bør starte med YouTube. Men jeg tenkte bare å lage en liten commentary her nå. Om hvordan det er greit å kunne starte med YouTube da. Som sagt så er det ikke noe fasit, men jeg gir bare mine tanker og tips og litt sånt til for dere som har litt lyst til og er litt interessert til å starte med YouTube da. Jeg må bare beklage på forhånd hvis jeg er litt dårlig til å kommentere og sånt, for det har vært veldig mye let's plays for tiden, og ja, generelt i den norske community så har det vært veldig lite commentaries og sånn. Så nå for tiden så er jeg veldig takknemlig for å se vanlige commentaries igjen. Jeg synes det har blitt mye mer interessant å se på vanlige commentaries enn let's plays og sånt, for jeg føler at let's plays har tatt over litt grann i den norske communityen nå. Men det jeg da skal snakke om nå, jeg tar alt det her på sparket fordi at jeg har virkelig ikke lyst til å drive og sette om masse sånn stikkord og sånne ting. Jeg liker best å ta ting på sparket, men akkurat i den kommentaren her sånn, så bør man kanskje sette opp noen sånn stikkord og sånn. Fordi at det er fort gjort å glemme små ting og sånne ting. Men jeg skal nå prøve å få dette til da. Og sjekk her da. Der fikk jeg en dritkul... Det er så vidt jeg klarer å overleve her. Yes, gameplay forresten i bakgrunnen kan ta kjapt om det. Det er på Rush, det er nye, eller nye. Det er nytt for i hvert fall PC og PlayStation, det er map-packen. Eller Vengeance, er det den der? Den heter? Ja nei, jeg tror det er det. Spill på Rush for 44-13, tror jeg, med Remington. Det er ganske greit, det synes jeg. Yes, da kan vi egentlig starte da. Jeg regner med at det er en del av dere som ser på denne her sånn, som har ønske om og er veldig interessert i å starte med YouTube og drive med det. Før da jeg startet for 1,5 år siden, så var det veldig mye lettere på en måte å komme seg fort i gang og bli noe på en måte. Fordi at det var veldig få som drev med norske commentaries på den tiden, og... Helt fra den tiden og til nå, så har det egentlig bare kommet mange, mange, mange flere. Og derfor har egentlig på en måte YouTube i det norske community blitt litt løst opp. Det har blitt litt sånn der, ja, hva kaller man det? Løst opp? Oppløsning? Ja. Jeg vil påstå at det er litt sånn. Så det kan være at det er litt vanskelig å komme seg godt i gang med YouTube, men altså, så lenge du kommer med de, eller gjør de tipsene jeg gjør nå, eller sier nå, så tror jeg det skal gå greit. Og som sagt, dette er ikke noe sånn mal, holdt jeg på å si. Og det er folk som sikkert gjør det annerledes og i det hele tatt, men i hvert fall. Jeg kan jo starte med at kvalitet er veldig viktig i videoer. Det vil si at du trenger nok et ganske godt redigeringsprogram. Du trenger en ganske god mikrofon. Og helst noe i bakgrunnen da, og altså det kommer an på hva slags YouTube du vil drive med også. For eksempel sånn som det her, med å drive med vanlige commentaries hvor du har noe i bakgrunnen, og da driver og snakker over det. Da trenger du, kommer an på hva du spiller på. Hvis du spiller på PC, så vil jeg anbefale å bruke Fraps som et opptaksprogram for å ta opp det du gjør. Eller så kan du bruke XSplit eller OBS, eller nei, OBS kan du forresten ikke bruke, glem det. Det er bare dårlig. Ellers, jeg kan ikke så mange andre egentlig, men Dextory, ja, nei, jeg vet ikke helt. De jeg bruker i hvert fall er da Fraps eller XSplit til å recorde ting med. Det kan jeg virkelig anbefale, begge deler koster penger. Så bare en ting for å få det sagt unna, det koster mye penger hvis du skal få god kvalitet på videoene dine og komme godt i gang. Det er ikke gratis, for å si det sånn. Mikrofoner jeg kan anbefale. Altså, det er mange, mange, mange mikrofoner der ute som er sikkert veldig bra. Noen spesielle mikrofoner jeg kan anbefale er enten Blue Snowball. For dere som ikke har så alt for mye penger å spandere, så kan jeg anbefale Blue Snowball. Tror den koster sånn 500 kroner nå for tiden. Da jeg kjøpte den, så kostet den 1000, men så erstattet jeg den med en Blue Yeti, som jeg betalte litt over 1000 kroner for. Så da hører dere hvordan den er, Blue Yetin. Den er sånn som det her. Så den kan jeg virkelig anbefale. Om dere skal recorde på PlayStation eller Xbox, kan jeg anbefale en gamer capture som heter
Elgato Gamer Capture HD. Det finnes også flere type capture devices, som for eksempel Hapage HDPVR 2. Eneren i den serien er ikke så veldig mye å skryte av, synes jeg. Jeg brukte den aller først. Litt dårligere kvalitet på bildet, og veldig mye mer ledninger og mye mer styr. Så jeg kan virkelig anbefale Elgato Gamer Capture HD til å bruke. Noen andre små tips jeg kan... jo, forresten, en annen ting jeg vil ta opp er redigeringsprogram. Vær så snill, ikke bruk Windows Movie Maker eller sånne gratisprogrammer som det. Eller det finnes sikkert gratisprogrammer der ute som er fine. Det kan ikke jeg helt si meg på, for det har ikke jeg helt sjekket ut. Men når du bruker Windows Movie Maker, så... altså, hvis du virkelig er god til å sette innstillingene riktig og sånn, så er det kanskje mulig å få det til å bli veldig bra. Men jeg ville nok ikke anbefalt det, å bruke det. Jeg ville anbefalt Vegas Movie Studio, egentlig. Det er vel egentlig det som funker best. Jeg kan i hvert fall virkelig anbefale det. Nå er det i hvert fall sånn at det koster penger, da. Jeg vet ikke hvor mye det koster, men det koster jo forferdelig mye penger å kjøpe Vegas Movie Studio, så det er dyrt å kjøpe det når du er liksom en ungdom og ikke har så mye penger til å spandere. Altså, jeg tror det koster sånn 12, altså det er sikkert helt feil det, men det er i hvert fall mange tusen kroner da jeg skal frem til, og det er egentlig ingen av oss som har vil spandere heller på bare et redigeringsprogram, så ja, du får finne en løsning ut av det. Ja, så lenge du liksom har bra ting, altså god mikrofon, får mulighet for å få god kvalitet i det som skal være i bakgrunnen, ja, det er vel stort sett egentlig det som telles, og da du har et bra redigeringsprogram som får det til å bli i HD, får det til å dekke rundt hele skjermen, for om du bruker da Windows Movie Maker, så er det fort gjort at det blir veldig mye sånn svarte streker rundt omkring og sånne ting. Så ja, du får finne litt ut av det hvordan du skal få tak i det, men jeg kan virkelig anbefale det. Ja, men som sagt, det krever en del penger til det her da, så du må virkelig vite at du vil spandere sånne penger på det. Noen andre ting jeg vil ta opp er at det er veldig mange som tror at man bare kan starte med YouTube og så starte. Og så går det en liten stund, og så er du plutselig BAM! Så har du liksom 10.000 abonnenter og du eier hele verden liksom. Sånn funker det ikke. Jeg har holdt på i 1,5 år, og nå har jeg 1.600 abonnenter. Og for meg så gikk det... ja, det har gått ganske ok i farten hele tiden, egentlig. Så, ja, det jeg mener er at du må ha tålmodighet. Ikke tenk sånn at, kan ikke dette gå fortere? Og som sagt, så i dette communityet nå, så begynner ting å gå litt sakte, og nå som det er så mange av oss i det norske community, så er det litt vanskeligere. Så ja, det er egentlig bare å ha tålmodighet, og en annen ting, det er viktig å være seg selv. Det er, når jeg mener å være seg selv, så blir ikke det på en måte helt seg selv heller, for man oppfører seg litt annerledes automatisk også, som fra det daglige livet når du ikke recorder og du vet at det ikke blir tatt opp noe, til du sitter der i kommentatorstolen og skal drive og ta opp ting, selvfølgelig så oppfører deg litt annerledes, men du må ikke tro at du er noen andre og bruke andre begrep, snakke annerledes, oppfør deg annerledes enn det du er, og husk at du må være deg selv, det er viktig. Det er en av de viktigste tingene, for folk må vite at du har den personligheten som du har, og hvis du bare er deg selv, så er det nok sånn at de kommer til å like det uansett. Så, og sjekk her da. Quadra! Nei, greit. Jeg tror egentlig dette her var stort sett det meste jeg hadde å gi. Nå kom ikke jeg på noe særlig annet sånn egentlig. Jeg håper dere likte denne videoen her sånn. Hvis det er noen spørsmål som det kan være at jeg har glemt noe nå, men hvis det er noen spørsmål til det her sånn, så vær så snill skriv det i kommentarfeltet, og så håper dere setter av en like, og eventuelt deler dette her med venner som har lyst til å starte med YouTube. Yes, da håper jeg vi snakkes i neste video. Abonner om du ikke har gjort det, og så da snakkes vi rett og slett i neste video. Ha det bra, folkens.